Så de som tror at jeg har lagt ned et formidabelt arbeid av å få til alt dette, så har jeg prøvd å si til noen at det ikke tilfelle. Den har han, ja, reknet med han har snakket litt med disse her, så er ikke dette her, men han har truffet godt, sånn som jeg ser det. Til og med jeg har PC med meg, som er eldst. Han tar det på det samme. Ja, ja. Det var helt, helt, helt.
går hun ned. Nå skal Henrik lage film og like på det. Nei, jeg sier! Absolutt! Jeg kan kjøre, men jeg kan. Men er det noe som går den? Ja. Er du halvlange du da? Jeg har ikke mye, jeg har en liten kropp jeg skal stelle, vet du. Er det sant? Ja. Jeg tror jeg ingenting på. Prisen sier hun da. Det er faktisk meg, at hadde jeg fallet meg, så ikke kjørte på bilen, så hun ikke kjente meg. Henrik. Jeg håper ikke, skal vi se. Finne frem over ei mørk.